Jeg gikk meg over selv, om det måtte jeg i gammel land. Du ser så omsatte sak, hvor hører du vel hjemme? Jeg frelne i Sageland, i Sageland, i Sageland. Hallo! Vi er ute for å finne juletre. Og billett og lett. Og jeg har funnet et her som står litt sånn. Og jeg har funnet ut, det er rett og slett litt fantastisk, dette juletreet. Det er litt sånn skakt med noe. Det mangler liksom noen greiner her. Så jeg tror dette her kan være det treet. Fordi som min gode lille venninne Rebecca sier, alle juletrær trenger et sted å bo i julen. Så da har vi funnet et som er litt fantastisk. Endelig fikk vi fatt i nissen og nissealven. Hva gleder du deg til? Jeg gleder meg til å slappe av, ta helt fri, skru av alle sosiale medier på Facebook og bare leve, rett og slett. Åh, hvordan, hva gjør nissen når han lever da? Jeg drikker gløgg og vin fra kartong. Hva ser du på TV da? Jeg ser på Grey's Anatomy. Veldig bra. Guilty pleasure der fra nissen. Dette er Nemi og Sari. Kan du legge deg ned, Sari? Legg deg ned. Sånn, ja. Bra. Og spill piano. Spill piano. Veldig bra. Og en gang til, spill piano. Og bass! Bra! Det var Sari og Nemi.